I dag det en gledens dag her i bedriften vår. Vår egen kjære Kjetil har mottatt et stipend, og det innebærer at han skal på en inspirasjonsreise i 3 måneder til Asia. Så skål for Kjetil, dere! Skål! Og vær så god! Tusen takk! God tur! Lykke til! Tusen hjertelig! Ja, jeg har lyst til å si noen ord jeg også, ikke bare du. Kjetil jo min nærmeste kollega og beste venn. Det jo litt rart å tenke på at Kjetil drar 3 måneder til Asia nå. Skal på Asiatur. Og da det jeg som oversar som lunsjansvarlig her. Det blir jo deilig å bli kvitten nå. Gjør ikke det? Ja. Nei, jeg tror det. Du savner meg det. Ja. På sikt kanskje jeg vil merke at du ikke her, men du laget et glamorøst bilde av Asia, må jeg si. Men det jeg kan si, når jeg snakker av erfaring, så ikke Asia like fint. Det skummelt der. Det ville dyr. Folk som plyndrer, voldtar, dreper for en femmer. Bare leirhytter som raser om natta. Så vi får bare håpe det, at Kjetil kommer hjem til oss en dag. Uten kiste. Torbjørn, det går bra. Torbjørn. Det går bra. Torbjørn. Så kommer jeg tilbake, ikke sant, Torbjørn? Lover du det? Ja, selvfølgelig. Vi skyper. Ja. Ja. Nå må jeg tisse. Making promises, I feel them in my bones.